Gewapen. Gewapen. Kleder je pompen, Harari. Dat dan Egon. Dat dan Harry. Oh, du is Hendrikos. Dakar, Armita, u komen ze nou? De psychologen hadden het veldig fint navn på det. Wat heb je nou? Amnesti. Nee, dan nog surre med hudet, Egon. Afasi, heter det. Er helt utenfor, da? Utenfor? Nei, da, vi innenfor. Ja, det ikke første gangen vi to innenfor. Ja, men jeg mener ikke det, vi inne på en plate. Hva? Hvordan slapper vi her, da? Ja, hvordan skal vi slippe ut? Hvor det, Egon? Der er det, tar vi en fresken. Kom igjen. Ja, akkurat. Endelig slipper da vi hotell med litt morro og belgefell. Tenk at yngre både i dur og mån om åsten man folk skal hemme fra med bråk og ståk og med sukk og stønn og huset der du var det smukke kjønn. Vi står der og sider med blomster parat, men det blir ikke noe resultat. Men nå skjønner endelig vi når du på elskapsstien får jenta lett å gli med den klassiske poesien. Stjæl litt fra Shakespeare, sleng på et sitat. Stjæl litt fra Shakespeare og hver kvinne ligger flat. Deklamer då en linje på Tello. Av en skrever som nydrat makrello. Här har ilsken och vilken som ska ta den som Antonius tog till Kleopatra. Vill att han icke ta av sig limpet i det ärna stor ståhej för inte. Hjärtligt fra Shakespeare och du färger stort. Shakespeare, og hver kvinne ligger flat.
är du rik och kan henne ledig. Har du köpt mannen din bravhemlig? Är du gift med den tredje man är? Kun och ståten som Henrik den fjärde. Vill han da icke ge den då bonus? Hur ska man ge nu färda till Adonis? Hey!